Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Spør Kasper. I forrige episode så fant jeg ut at jeg svarte feil på liker du kakao, men jeg svarte med at jeg liker ikke kebab, så jeg beklager for det. Det er fort gjort å lese litt feil, for jeg hadde egentlig to forskjellige, en med da kakao, en med da kebab, som da egentlig ikke ble med, så jeg beklager, men jeg orket ikke å ta opp alt på nytt. Uansett, i dag så er det fint vær, det er søndag som vanlig, og det er Asper Kasper. La oss starte. Mikael Alexander skriver, liker du dyr? Jeg liker dyr, jeg har en hund, jeg liker tiger, jeg liker faktisk måker, tror jeg, jeg elsker måker. Så ikke mange som hater måker, men jeg liker måker. Hvordan dyr liker du, Alexander? X-Fighter Junior skriver, jeg blir mobbet. Hvis du blir mobbet, så er ikke det bra. Prøv å snakke med noen du føler deg trygg på, en du stoler på. Vær stolt over hvem du er, og bare vær stolt over deg selv. Jeg har jo blitt mobbet på barneskole og ungdomsskole, og jeg har egentlig blitt mobbet gjennom hele livet. Og det sterkeste våpen man har, det er egentlig å ikke bry seg, og være sterk, og tenke på at du er den du er, og du må være stolt over den du er. Ante Storhaugenet skriver, tror du at du kommer til å fri til kjæresten? Det har vært i tanken at jeg vurderte å fri, men jeg tror ikke at det kommer til å skje. Jeg har ikke lyst til å gifte meg, og kjæresten har heller ikke lyst til å gifte seg. Så om jeg kommer til fri til henne, det er lite sjans. Man vet jo aldri, men veldig liten sjans at det kommer til å skje. Kevin Kate Klasshold skriver, kan du gjenfortelle en drøm du hadde, som du husker, en bra drøm eller en mareritt? Nå er det slik at drømmer er veldig vanskelig å huske, ettersom at det er akkurat det når man våkner opp, så skal man tenke, å, nå skal jeg huske drømmen, så glemmer du det. Men jeg husker en mareritt jeg hadde, en eller annen grunn. Det er litt på grunn av at det var den eneste mareritt jeg hadde da jeg var yngre og bodde ned på et sted som heter Majorstad. Men da var det en mareritt at jeg måtte komme ut av huset, på grunn av at det var noen som var på jakt etter meg, som skulle rett og slett drepe meg. Så da måtte man snike ut huset, eller ut av leiligheten eller blokken eller hva det var. Så var det sånn at du ble oppdaget, så døde du. Uansett, hvis man kommer seg ut av da den der jeg bodde, så måtte jeg bare løpe langt på en sånn der sti eller vei. Men når du løper, så du løper alt du kan, men du klarer ikke å løpe, fordi verden går så sakte på en måte. Altså hvis du løper alt du kan, så føler du at du løper egentlig ikke. Men det er egentlig veldig ekkelt det, hvis du har den følelsen at du løper, men du løper egentlig ikke. Men enden av et kryss, der stoppet drømmen. Det er det eneste jeg husker. Og den drømmen er det eneste jeg også har husket. Sjefen Fox skriver, kan du spille med seer fremover på stream? Altså, jeg streamer jo da mandag til fredag, og jeg streamer oftest i helgen også. Noen dager så spiller jeg med seer, og andre dager spiller jeg også lukka party og med venner. Grunnen til det er litt fordi at jeg har lyst til å låse meg fast med å bare kun streame med seer. Og som mange vet, så er jo mandag så er det åpen party på PlayStation 4, og så er det tirsdag eller onsdag, tror jeg, rundt der, så tror jeg det er åpen party med da PC-spiller også. Så jeg har åpne party med seer, men jeg kan ikke bare spille med seer, for jeg må jo kunne spille litt solo, fordi jeg er veldig dårlig i solo og sånt, så jeg må jo øve meg, ikke sant? Coco Krystall skriver, kan du begynne med Fortnite-video hvis du får 20 like på denne videoen? Tingen er at jeg har jo nå begynt med å streame på Twitch, for dere som ser på denne videoen. Gå over til Twitch hvis du har lyst til å se meg streame. Kommer til å poste på Instagram, Snapchat og Discord, for nå er jeg streamer. Og så kan jeg skrive inn i community på YouTube, der jeg går live. Men det som er tingen er at jeg fokuserer nå på stream på Twitch, men jeg fokuserer på YouTube-videoer på YouTube-kanalen. Det vil si at det kommer Fortnite, det skal komme mer andre spill som GTA, jeg skal spille Save the World, tenker jeg, Red Dead Redemption kommer, og jeg har følelsen av at det skal komme mer andre spill enn bare Fortnite. Nå har det vært veldig mye Fortnite-fokusert, føler jeg, så det blir litt deilig å kunne laste opp noe annet enn bare Fortnite.
Defering, en norsk vlogger, skriver. Hva synes Kasper om han der er Defering? Jeg synes han er kul, jeg. Jeg synes det er dritkult at personen finnes. Veldig morsomt at han kan lese på leppene og forstå hva man sier, selv om han er døv. Så jeg digger han. Jeg streamer forresten på Twitch. Bare sjekk Twitch. Betings Norsk Gaming skriver. Hva jobber du med nå? Jeg jobber med film og reklame. Jeg kommer fortsatt å jobbe med film og reklame. Det er ikke sånn at jeg plutselig jobber med film og reklame, og så plutselig en dag så jobber jeg med VG. Det kan jo skje da, men nå har jeg jobbet med film og reklame i 3 år, hvis jeg husker riktig. 3-4 år. Så jeg kommer nok til å jobbe med det fremover til jeg ikke gidder mer. Du har ingen idé, lol, skriver. Kan du streame litt mer på dagen og ikke klokken 11? Helt enig med deg, helt enig med deg. Prøve å ikke bare ha nattstream, men tingen er at enten på dagtid så er jeg opptatt. Da får jeg ikke streame klokken 17.00, eller så er det fordi kroppen er for sliten, og da sover jeg. For jeg er gammel, ikke sant? Men forhåpentligvis så skal jeg streame klokken 17.00 i dag. På Twitch, så sjekk det ut. Skills Tiger skriver, liker du tigre? PS, du er best. Jeg synes tigre er ganske kule. Nå har jeg alle sett en tiger i virkeligheten, men de er kule. Kule dyr, fete dyr. Så ja, jeg liker tigre, og jeg liker navnet ditt. Benji Ops skriver, liker du fly eller bil best? Jeg liker fly best, bil liker jeg ikke, for jeg blir så fort bilsyk, så fly. Jeg er egentlig veldig flyinteressert, ikke sånn at jeg må snakke om fly og har alt i fly og alt, modeller og ditt og datt i fly og sånt, men jeg digger fly, så fly er bedre enn bil.